bare komme at hvis dere vil ha mer. Ja, ja da. Det er mest denne karen her. Ja. Kan ikke truffe denne karen? Nei, altså nå er jeg skal på date da. Jeg har drevet med sånn nettdating. Har du bare nettdating denne greiene? Sukker.no. Så da har jeg møtt en gutt da. Tamino, jeg skal treffe han i dag på trikken. Jeg tror du møtte henne. Her på trikken, dette. Jeg tror jeg skulle gi deg alt etter internett. Nei, men kjæreste da, men det er internett. Det er vist en fin måte å komme i kontakt med dere. Ja, ja. Åh, kjærligheten. Ja, det er det fine greier da.